Hei, da skal vi tegne og dokumentere øving nummer 1. Vi starter med å hente Fluids inn, skrive søker opp her nede. Der kommer det, og vi klikker på det. Versjonen vil stenge til 2 timer, det er ok. Vi legger inn et nytt ark. Det første vi skal gjøre er å merke det med navnet vårt og øving nummer. Åpner vi den, så peker vi på tekst og holder inn i knappen og dreier den bort. Og slipper den. Men så dobbeltklikker vi på den og skriver inn navnet vårt og øving nummer 1. Det kan vi flytte på etterpå, bare ved å trykke på den og dra den der vi vil ha. Da kan vi lukke den. Så skal vi hente inn pneumatikk. Vi kan hente inn kompressor eller luftkilde, og det er supply. Og da trykker vi på den, holder inn i knappen og trekker bort og slipper den inn på her. Den här kan stå öppen eller vi kan lucka igen eller lucka igen. Och så hämtar jag in ett arbetselement som är en singelaktningscylinder. Drar den in och släpper den. Vi ska då ha in en ventil och öppna ventil och den där och hämta en mekanisk styrtventil. 3-2-ventilen där ligger där. Dreger den inn og slipper den. Nå skal jeg koble ihop komponentene. Da. Når jeg dreger muse, eller dreger pilen over, så ser jeg at det blir grønt. Da trykker jeg inn museknappen, holder inne og dreger opp og slipper der. Samme gjør jeg der oppe, det blir grønt, dreger og slipper der. Disse kan jeg flytte på nå hvis jeg vil at jeg skal se ryddig ut. Sånn. Da kan jeg starte simulering ved å trykke play her oppe, og trykke på knappen, og den fungerer. Da stopper jeg den og skal dokumentere den. Jeg tar et screenshot ved å trykke ned CTRL-knappen. Samtidig som jeg trykker ned den, så trykker jeg inn print screen-knappen, og så slipper jeg. Da har jeg lagret det. Jeg åpner et program som heter Paint. Og limer inn der ved å trykke på den. Da kan jeg beskjære det litt ved å trykke på den og merke det som jeg vil beskjære. Trykker beskjæring mot det. Sånn. Da skal jeg lagre det som et bilde, og lagre det på en plass der en finner det igjen. Jeg vil lagre det på skrivebordet mitt. Fil, lagre som. Jeg kaller det for Fluid Sim, øving nummer 1. Og velge skrivebordet. Sånn, nå har jeg lagret på skrivebordet. Vi skal jo gjøre mange forskjellige øvinger. Vi skal dokumentere i et Word-dokument. Derfor kan jeg lime den inn i et Word-dokument med en gang. Da åpner jeg Word. Hente et tomt dokument. Og sette inn bildet. Da vil jeg som regel foreslå. Eller du kan gå og hente den på skrivebordet der jeg vet jeg la den. Der ligger den. Da setter den inn i dokumentet her. Her kan jeg da høyreklikke på bildet og bryte tekst etter tekst, for da er det lettere å flytte på det senere. Og der har vi dokumentert øving nummer 1, og etter hvert så skal vi fylle på nedover
Word-dokumentet med övning 2, 3, 4, 5 och så vidare. Lagra i detta Word-dokument också en plats som jag finner igen. På skrivbord för exempel och kalla det dokumentation. Lämna fick övningar och namnet. Så, då är den lagrad.